Ok, nå kjører vi en pangstart på denne YouTube-kanalen her nå. Jeg vil bygge en driftingbil. Jeg starter en kanal nå for å forhåpentligvis, for nå har jeg cirka rett under et år til å få bygget bilen her nå, for at det er gaten neste år. Jeg var på gaten i år, og så lite klipp tilbake på den her. Er ikke jeg noen rakettforsker, men jeg tror ikke du skal parkere der. Fem chug, Anne-Marie chug! Ja, dette er en gøy spole beste! På verste. Her er det sikkert veldig ekko. Jeg har ikke noen mikrofon enda. Her står bilen. Den har blitt satt opp på bukker. Jeg kan kjøre en sånn kjapp liten sånn cinematic, eller sånn der... favoritt-youtuberen, Black Money, sånn som han gjør. Skal vi kjøre en slow-mo av bilen. Bilen må tømmes, for jeg har tingen. Jeg satt bilen her i går, så den må tømmes. Så det blir ikke noe alt som greier i dag. Jeg skal bare begynne å tømme bilen. Men først det, som Black Money sier.
er det ikke noe hokus-pokus med bilen. Det er en E36 diesel. That's it. Vognen, ser ikke så mange av de drifter rundt, det er litt moro. Jeg kan jo se om jeg får starten. Jeg tror ikke det er litt fett, men vi kan se om vi får starten. Så da har bilen greit ribba. Vi ser noe. Ja, da holder bakenden ute, holdt jeg på å si. Så da, hva sier du, Valdik? Enig? Nice. Da har jeg gjort litt første dagen. Det er noen deler her, som du sier. Sånn er det. Nei, ikke sant. Sånn. Som dere ser, er det en bitte liten oljelekkasje der. Men den skal jo fikses. Da har man fått begynt å gjøre litt av det. Alt sammen her blir også lagt ut på Instagram. Med Balder Drifting. Ikke sant det, Balder? Ha, ikke sant det, Balder? Ja. Så, følg med videre. Gjerne del videoen og alt det greiene der, og så snakkes vi i neste video. Jeg vet ikke når det blir jo når jeg begynner å skru på den mer igjen. Så snakkes vi bare i neste video. Skulle den seg ikke av?